Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så har vi en innkjøpsvideo til dere. Vi har vært en liten tur på Mossporten, og da shoppet vi litt grann, for vi hadde jo fått feriepenger. Så vi skal vise dere hva vi har kjøpt. Første butikken vi var innom var Hennes & Mauritz. Jeg kjøpte meg bare et par småting. Guro kjøpte selv klær, så Guro kan vise dere klærne først. Overraskende nok så kjøpte jeg meg en kjole. What? Den her kostet 129 kroner, og jeg elsker fargen. Særlig hvis jeg kan klare å få litt farge i sommer, så kommer den her til å bli kjempefin. Men den er da uten arm, og så går skjørtet ut litt sånn hvitt ut på slutten der. Til 75 kroner så kjøpte jeg den genseren her. Den er vinrød og gråstripete, og til 75 kroner så synes jeg ikke det var gærent i det hele tatt. Og det blir bare en sånn kosegenser som jeg kan ha på meg sånn når jeg skal kose meg. Det siste jeg kjøpte var noe jeg trengte, fordi jeg trengte en hvit sånn tynn jakke. Den her kostet 129 kroner, og jeg har svarte sånne jakker, men det er ikke alle kjolene svart går til. Så da tenkte jeg at da kan det være greit å ha en hvit også. Jeg kjøpte meg en sånn bunt med strikker. Jeg trengte noen tynne strikker, for at jeg har fått helt dilla på å gå med håret med sånn flette på siden her når jeg er på jobb. Og da fletter jeg alltid håret først, og så tar jeg en liten strikk før jeg setter opp i hestehalet. Så jeg trengte noen tynne strikker så jeg kunne gjøre det. Så var jeg innom NYX da. Eller NYX hylla, som det heter. Og kjøpte meg enda en Full Throttle leppestift. Det her er i fargen 08, og det er en rød farge. Jeg har kjøpt to tidligere, men jeg har faktisk ikke kjøpt rød før nå. Så jeg bare, nei, nå har jeg ventet lenge nok. Jeg vet, jeg elsker dem. Vi tar med igjen. På vår Hennes & Mauritz så har de veldig mye av den der sminkemerket sitt på tilbud. Jeg vet ikke helt hvorfor. Om det er noe som skal gå ut, for det er ikke på alt, men det er på en del av fargene. Så jeg fant to farger. Det her, de koster 20 kroner stykket. Jeg synes det er helt vilt. De koster jo egentlig 60 kroner. Jeg kjøpte da fargen Mediterania. Jeg tror ikke det er sånn det sies, men det dritter vi. Og så kjøpte jeg fargen Wanderlust, og de to fargene her ser faktisk veldig fine ut sammen, så jeg tenkte at jeg kunne lage en sminkevideo der jeg bruker de to fargene her. Det er da en blå og en grønn farge. Ja, eller så er det en mørkgrønn, jeg synes det er mer mørkgrønn. Ja, mørkgrønn er vel kanskje mer riktig, ja. Ja. Jeg kjøpte, de her har jeg ikke testet før, det er Molten Eye Pen, og jeg kjøpte i fargen Pen... Penin Way. Det er ikke sånn det sies, vet du. Men det er da en lilla. Oi. Holy moly, den fargen var fin. Ja, så jeg kjøpte den lilla, og den var strålende fin. Så var vi på skobutikken. Guro skulle ha seg sko til førpremiera som hun skal på. Og det ble litt mer enn det. Jeg måtte ha sko som jeg kan bruke i sommer, som på en måte er litt sånn sommersko, for det har jeg ikke nå som jeg har gått ned to skostørrelser i sko etter at jeg gikk ned i vekt, så har jeg liksom ikke noen sommersko som passer lenger. Og det passer jo dårlig. Ja, så vi har vært ordentlig twinsies i dag, men vi kan jo begynne med det paret som ikke er twinsies, for de hadde sånn masse tilbud, så det var sko til 99 kroner stykket og 149. Så vi kan begynne med dem som vi ikke kjøpte som var like. De her kostet vanligvis 300 kroner. De betalte jeg 99 kroner for. De har litt høy hæl bak her. Ellers er det bare en sånn sandal-type ting. De kommer til å bli kjempefine til de hvite, ikke hvite, den røde kjolen jeg skal ha på meg på førpremiera, og resten i sommer til tights, knebukse, I don't know, skjørt, kjole, hva som helst. De her kommer til å bli superfine, og de var ganske behagelige å gå på. Ganske, den var behagelig å gå på. Ikke så veldig ulike de Guro nettopp viste dere, så kjøpte vi like. Ta-ta! Det her er da bare sånne slip-in sandaler, som det kan hete, som vi kaller det. Men de er utrolig fine, utrolig behagelige. De koster 149 kroner parret. Kostet egentlig 299. Ja, så det var utrolig fint. Og det er sånne typiske sko som du kan bruke til pynt, men også til hverdag. Det blir nok ikke noen sko jeg bruker på jobb, men de er utrolig kjekke å ha nå i sommer, og de så veldig fine ut på foten også. Det siste paret vi kjøpte var de her.
Det er nok noen litt sånn Toms inspirerte type sko. Ja. Stoffsko, veldig behagelig å ha på seg, satt veldig godt på beinet. Mm-hmm. Og en bare kjekt å ha nå i sommer, hvor du kanskje ikke går så mye med sokker og sånne ting i skoene, og ikke slipper å ha på seg store joggesko, så er de her kjempefine. Og jeg skal innrømme det at, for at hvis dere ser på siden her, så er det sånn, det ser ut som kan være sånn tresåle, men det er det ikke. De har bare lagt en sånn tråd rundt, sånn at det var det jeg trodde det var. Så, og jeg klarer ikke å gå på sånne tresåler, for jeg får så vondt i beina av det. Beina mine er litt skjeve, så det, sånne sko kan jeg ikke gå med. Men når jeg tok på meg de her, så var de så deilige å ha på seg, at jeg var veldig glad for at vi fant de her til 99 kroner. Så da, og jeg har en størrelse større enn Guro, så vi kommer ikke til å blande sko og sånne ting. Men litt tvillinger må vi jo være. Ja. Så var jeg på Cubus, fordi jeg lette etter en pysj. Jeg ville ha en pysj med shorts til. Og det fant jeg jo. Gud, jeg preget at hun nettopp har fått seg kjæreste. Ja. Åh, hva begynner jeg å redde meg da? Ok. Ja, jeg har fått meg kjæreste. Men i hvert fall, jeg har også fått meg pysj. Og pysjen, den ser sånn ut. Dette er da shortsen med masse hjerter på. Og så var det da t-skjorte til. Jeg kjøpte en større størrelse enn det jeg egentlig trenger, for jeg tenker at pysj kan være greit at det er litt sånn løst og ledig. Så det her er da t-skjorta, og så står det Lazy Days på. Så nå skal jeg ha Lazy Days i hjertepysjen min. Det var det vi har kjøpt på shoppingrunden vår. Trykk like hvis dere liker innkjøpsvideoer. Tusen takk for at dere så på. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut video hver dag. Så snakkes vi i morgen. Ha det! Og jeg kjøpte da Mediterranean. Tenker jeg å si. Nei. Mediterranean. Or something.